som vi har gitt tilhengen teknologi, pedagogikk og mangfold. Og da skal vi da slippe til Jack Kohlemann og Ola Fusby. Ja, vi skal snakke litt om prosjektet som vi har utviklet på Dragvoll. Litt om norsk kurs for utenlandske studenter, og så litt med dybdeboring inne i norsk kurs, hva spesielle tilbud vi kan komme der. Bakgrunnen for det kurset som heter Norwegian on the Web var en telefon fra rektors kontor i morgen, før jeg var gått på jobb faktisk, om det var mulig å utvikle et nettbasert kurs for utenlandske studenter i 2009. Og vi, svaret var ja, uten at det egentlig visste hva vi sa ja til. Men så vi var det en gruppe som ble sett ned, og etter en tid så lå det her kurset her, Norwegian on the Web, ute på nettet. Formålet her var delvis å få gjennom flere studenter på norsk kurs. I dag er det ca. 1500 studenter som lærer norsk på NTNU årlig. De går gjennom et tretrinskurs, og formålet her var å vinne litt tid på det første trinnet. Så når vi etter hvert har tatt i bruk det kurset her, så har de får litt færre timer i klasserommet, men de vinner og mer tid ved å jobbe hjemme og på en måte forberede seg innenfor det tilbudet som vi har her, så man får utnyttet arbeidstida, eller studietida bedre, i praktisk språklæring. Det er jo helt innlysende at det å sette i en i en gruppe som sånn her, de er jo opp til 20-25 studenter kanskje, og så skal lære språk ved at det står en lærer bak katedret, helt umulig. Altså, språk læres jo i kommunikasjon, enten med læreren eller med studentene i Mølle, eller med norske studentassistenter som jobber på kursene. Og det vi startet med, det var egentlig en gammel idé som vi har liggende, og det var en reise til Trondheim. Så gjennom det kurset så følger vi fire studenter fra ulike bakgrunner som kommer til Trondheim. Noen med fly, noen med tog. De tar seg til Moholt, finner sin plass der, møtes, drar til byen, blir kjent med byen, blir kjent med samfunnet. Og til slutt så begynner de å studere i løpet av, det er vel en par av de som er i London på konferanse til slutt. Men det er altså trinn 1. Det betyr innenfor de som kjenner det som heter SEF-referansen, en sånn europeisk referanse på språkkompetanse, så er det her på en måte akkurat overlevelsesnivå. Så de har nå hatt 57 timer norsk, og de kan på en måte klare seg i enkel samtale med nordmenn. Et problem her, de går og lærer en form for bokmål. Og så går de ut i byen hvor folk snakker trønder. Det er i utgangspunktet et problem som vi ikke har gjort noe med her på NAV, men vi kommer tilbake til et tilbud. Sjakk skal vi senere om hvordan vi kan få inn trøndersk. Så gjennom kurset her da, som vi har del 2, her er vi da oppe på kapittel 10. Vi har litt samfunnsfaglige, litt om jul, litt arbeid i Norge. Men hvis vi går tilbake på et tilfeldig kapittel, så ser vi det her at hver student er det å gjennom et eller annet prosjekt som er knyttet til et språklig innhold. Der ligger lyd, normal hastighet. Ofte er det litt for raskt for mange studenter, så vi har kvernet det ned mekanisk 30%. Det høres ikke ut som naturlig tale, men det er på en måte på grensen for hva man kan gjøre utenom å lese det samme inn på nytt igjen, mye saktere. Vi har prøvd å gjøre det så rimelig som mulig. Det ligger en flashspiller der som ikke er aktivert her, men der er det mulig å gjøre opptak, blant annet å sende inn til læreren. Her er grammatikk, her er uttale, her er lytteøvelser, her er ulike andre øvelser, her er vokabular. Den er lenket opp da mot lyd, så man får avspilt lyd når man klikker på de ulike ordene. Og i en annen versjon, jeg skal vise dere senere, så har vi også mulighet for å lenke inn mot bokmålsordboka. Vi har noe ekstra stoff, det kan være videoer som går, og vi har noe som er under utvikling som er en grammatikksjekker.
egentlig en slags omvendt. Den er, grammatikken her er basert på grammatikken i feilaktig norsk. Hvis man la på en grammatikk for korrekt norsk på det elevene produserer, så vil man en gang få opp det som er røde linjer i Word og si at dette er feil. Den grammatikken her, den går inn og undersøker de feilene, prøver å diagnostisere de og stille tilbake. Du har gjort en feil, for eksempel, så har du plassert to ledd framfor verbale, så du sier «i dag jeg kom». Det er et brudd på norsk grammatikk. Du må få ett ledd bak. «I dag kom jeg», eller «jeg kom i dag». Dette er såkalt en melrules i grammatikken, og vi, Lars Helland og en gruppe på instituttet vårt som utvikler det her. Den er under utprøving. Det er et pionerarbeid som vi har fått lov å lenke opp til. Vi har laget et par andre, vi kan starte der. Høgskolen i Narvik var interessert i det her. De har også et norsk kurs. Så der har vi laget en, for så vidt samme historie, men det er reisen til Narvik. Og her snakker de en slags bokmålsnordlending. Så det blir litt mer i den trønderversjonen, så det er ikke snev av trønders. Men her hører man da aktørene er nordlendinger. Det er for så vidt samme parallell historie. Og så ble det Vox, altså, som har ansvar for voksenopplæring i Norge, interessert i denne designen her. Så vi har nå utviklet en slags nasjonal versjon av det. Vi har et fingersted som heter Fjordvik, der det flyttet inn en familie. Og det her, NAU slo plutselig an i Spania, altså NTNU-kurset. Vi fant spor i aviser og så videre, og kunne lese og ha treff på nettsiden at det her var interessant i Spania. Så vi hadde laget en versjon av det her med spanske instruksjoner. Vox som støttet oss var interessert i en versjon med polske instruksjoner. Så er det klart, det kan man studere da, det her, eller bruke det her fra Polen eller fra Spania. Alt som ligger på nettet er også overført på PDF. Alle lærebøkene, alle læremidlene her lastes gratis ned. Til å begynne med så trodde vi ikke at det var en interesse for papir, men det viser studentene vil ha det sånn. Og ja, så i Spania og Polen så er det da kurs der man laster ned, produserer lokale lærebøker og gir det videre. Vi har copyright på det, men ingen inntekt av det her. Så kan man jo spørre om dette er en suksess. Jeg skal bare vise dere forskjell på NTNU Edu. Der har vi nå kommet helt på forskjell. Dette er en av de nettsidene, altså kurset vårt, en av de nettsidene på NTNU som har flest treff. Så her er brukere over hele verden. De siste store grupper som kommer er filippinere. Og vi er nå, vi søker noen midler om et prosjekt i lag med kommunenes sentralforbund, og noe som heter tilflyttingsprosjektet, om å lage et norsk kurs for filippinske sykepleiere som skal til Norge. Og det vil det være delvis med, vi prøver ulike design, men et av de designene inneholder også en-til-en undervisning på Skype. Noe som ikke er billig når man setter en norsk lærer på den ene siden av linja. Det andre kurset, det som jeg visste her, som heter LearnNow, som er laget ved hjelp av, eller for Vox, har 80 000 treff i løpet av de tre første månedene. Og Sjak skal nå vise et uttalekurs som nettopp er ferdig, som vi, ja, siden det ble lagt ut, har hatt 7 000 treff. Så jeg tror vi hoppe over dit da. Ja, da kan jeg kanskje fortelle litt om COAST, som betyr Computer Assisted Listening and Speaking Tutor. Olof har allerede fortalt litt om Norwegian on the Web, og kurs som er avledd fra dette kurset. Så jeg kommer til å fortelle litt om Computer Assisted Listening and Speaking Tutor. Det er et kurs, et norsk kurs også, som retter seg mot uttale, bare uttale. Fordi det er veldig vanskelig for oss utlendinger. Dere har allerede hørt at jeg er utlending. Jeg hadde dessverre ikke kaos for å lære deg det bedre enn jeg gjør det i dag. Derfor måtte jeg utvikle det sammen med Olav og mange andre. Så dette er uttaletrening i norsk for utlendinger. Vi bruker vokabularøvelser,
Og vi har lagt inn 4 dialekter. Østnorsk, vestnorsk, trøndersk og nordnorsk. Og det er veldig viktig, fordi som Olav allerede har sagt, du lærer norsk i kurset, lærer østnorsk sannsynligvis, og da går du ut i byen, og du forstår ikke hva folk sier, fordi de snakker trøndersk. Ja, derfor er det viktig å kunne høre på andre dialekter. Du må kunne velge en dialekt som rollemodell, men du må kunne forstå alle mulige dialekter i Norge, fordi norsk har ikke en standard uttale. Alle snakker sin egen dialekt. Så det er veldig viktig, og det gjør vi i vokabularøvelser, hvor vi også har normal og hyperartikulert uttale, så ekstra langsomt som du snakker til en utlending. Og vi har forskjellige typer øvelser som jeg skal vise nå. Det ser slik ut. Vi har en talking head som uttaler ord som er fordelt over mange kategorier. For eksempel jeg. Jeg. Ja, i Bergen sier man selvfølgelig noe helt annet. Da sier man jeg. Ja. Og i Trondheim, da sier man jeg. Ja. Og det er veldig nyttig for en utlending å lære dette, fordi ellers da hører du noe annet, noe som du ikke kjenner, og da mister du resten av setningen. Ja, derfor er det så viktig at vi hører på disse forskjellige dialektene, blir litt vant med dem. Så vi har lytteøvelser, vi har uttaleøvelser, og vi har skriveøvelser. De kan jeg ikke vise på grunn av at vi ikke har så mye tid nå. Ok, så vi har forskjellige typer øvelser her. Nå går jeg tilbake til PowerPointen. Ja, det var feil. Så har vi også... Så det at man kan bruke et slikt system til å lære seg norsk, er også viktig, fordi du kan ikke forvente at en lærer kan snakke alle disse dialektene. De snakker en dialekt, ofte også i klasserommet, standardisert østnorsk. Men de kan ikke snakke alle dialektene. Så det er bra at du kan høre på et slikt system. Det er faktisk heller ikke mye tid til å lære uttale i undervisningen, fordi det meste går til med grammatikk og andre slike øvelser som Olav nettopp har vist. Men det som er en spesiell utfordring er også at vi som utlendinger må lære oss nye lyder som vi ikke kjenner fra vårt morsmål. Og da er det helt forskjellige utfordringer som vi har. En nederlender som jeg har andre utfordringer enn en kineser, eller en engelskmann, eller en iraner. Og derfor har vi bygget dette systemet med lydøvelser på store databaser. Databaser med informasjon om forskjellige språk. Og det skal jeg vise nå. Her har vi et system som heter L1 L2 Map. L1 er morsmål, L2 er målspråket. Og du kan sammenligne språk her, for eksempel mandarin kinesisk med norsk. Og da kan du se hvilke lyder er vanskelige for en mandarin kineser. Så det som er blå, det er lyder som forekommer i mandarin kinesisk, og ikke i norsk. Det som er grønn forekommer i begge språk. Og det som er rødt forekommer i norsk, men ikke i mandarin kinesisk. Så disse røde lydene, det er lyder som kineser kan forvente seg å ha vansker med. Så da må vi lage øvelser. Og for å kunne lage øvelser må du forstå hva slags repair strategies folk har, eller hva de gjør feil. Ja? For eksempel, det har vært mye forskning på engelsk TH, som noen uttaler, tyskere for eksempel, uttaler TH som se, sink, think about this. Nederlendere, nederlendere for eksempel, sier te, think about this. Finner sier fø, think about this, som også prover, sier også think. Ja, så du må vite litt om språk for å kunne vite hva slags feil folk gjør.
Men det en stor utfordring å kunne forutse hva slags feil folk gjør, selv om de vet at de ikke har lyden «se», for eksempel, det ikke så klart hva de vil erstatte den med. Så det en stor utfordring. Ok, men vi har IKAST-systemet lagt, for alle disse røde lydene har vi lagt øvelser, sound contrast, for eksempel for å sammenligne «t» i «artig» med «t» i «mat». Ok, nå må jeg, det kan jeg dessverre ikke vise det, fordi det går noe feil her. Øvelsene kommer ikke opp. Burde bruke min egen laptop, dessverre. Ok, da går jeg tilbake. Så det øvelser hvor du kan, for eksempel, du hører by, bu, og du må si, og da hører du et tredje ord, og du må si om det var det samme som det første eller det andre. Så da kan du bruke hukommelsen for å sammenligne det siste ordet med de to ord som du har hørt før. En annen øvelse, da hører du bare ett ord, og du må si om det var by eller bu. Så du må ha en internalisert forestilling om dette. Og så har vi lagt øvelser for alle mulige lydkontraster som utlendinger må lære. Så vi bruker store databaser. Det var i databasen som ligger bak dette, hvor jeg valgte ut mandarin og norsk. Det ligger der over 500 språk. Så vi har tilgang til mange språk. Og vi kan altså tilby øvelser akkurat for disse lydene som vanskelige for en utlending med en bestemt morsmål. Og det viktig, fordi de vil ikke kaste bort alt for mye tid på lyder som de ikke har noe vanske med i det hele tatt. Ja. Så vi gjør dette for å gjøre opplæringen effektivt. Du bruker bare tid på det som vanskelig. Nå lager vi en brukerlogging. Det faktisk allerede en brukerlogging i systemet, men vi bygger det ut slik at vi kan også få lærertilgang til dette, fordi lærere vil kunne se hva studenten har gjort, og hva de har gjort feil, fordi da kan de ta det i klasserommet og fokusere på det som studenten har gjort feil. Da bruker de tid på det som elevene eller studentene har behov for. Og fordi vi logger alle brukerdata, kan vi også lære noe fra dette. Jeg sa litt før, for eksempel det engelske TH kan uttales feil på forskjellige måter, men det veldig, veldig vanskelig å forutse hvilke slags feil folk vil gjøre. Derfor logger vi alle data. Systemet lærer av dette. De vet, en person som har tysk som morsmål, sier kanskje ikke rø, men sier rø. Ja, og det når du lærer deg østnorsk, det feil. Og så kan du logge dette, og da vet du at dette en øvelse som en tysker må ha. Person som har rød i morsmålet ikke får denne øvelsen. Så systemet kan lære av, fordi de logger feil som folk gjør, og neste gang en person med samme morsmål tar øvelsene, fordi denne personen bare disse øvelsene, hvor andre med samme morsmål hadde utfordringer. Så derfor dette et selvlærende system, og det som Now og Learnow gratis tilgjengelig på nettet. Og vi får veldig god tilbakemelding på systemet. I de første 3 månedene av dette året har vi hatt jeg tror 7000 treff på dette. Så vi kommer til å utbygge dette videre. Vi kommer til å gamifisere dette litt. Vi kommer til å lage øvelser for prosodi, for eksempel for vanskelige konsonantkluster. Det mange språk som ikke har konsonantkluster, så de kan ikke si stra.
Vi kommer til å lage øvelser for ordtrykk, for tonelag og så videre. Og vi har mange, mange andre ideer som vi vil jobbe videre med. Ok, det var det som jeg ville fortelle om KAST. Takk. Tusen takk til begge to. Det var spennende og interessant å høre at det ikke bare er bestemt for det bøkelig at det skjer spennende ting. Tusen takk for et veldig interessant foredrag. Få med deg koppen din, du. Takk. Da er det over til et annet tema. Kjetil, hvor du har... Der var du ikke. Jeg har kommet frem allerede. Kjetil, Knarlag fra Universell, skal ta opp et tema som er etterlyst ved konferansen i fjor. Derfor så har vi utfordret han, Kjetil til å snakke litt om Universell og hva de driver med. Det skal jeg gjøre, Knut. Hyggelig å se masse folk som har lyst til å høre om universell utforming. Nå har dere ikke noe valg, dere kan selvfølgelig gå, men det skal ikke få lov til å slippe. Jeg skal prøve å følge med på å gjøre dette interessant som mulig. Universell utforming av læringsmiljø, spørsmålstegn, står det der. Universell står det også en liten logo oppe i hjørnet. Det er en liten nasjonal enhet som bor på NTNU. Vi har hele landet som målgruppe. Vi jobber litt i Europa, vi jobber litt i Norden, og vi jobber masse med universell utforming, inkludering og læring og læringsmiljø. Vi er ganske små, men det skal vi vite med en gang, at vi kan brukes til mye forskjellig. Nå er det... Jeg er vant til å holde foredrag om universell utforming. Egentlig mange læresteder, mange høyskoler som man er ute på. Nå er jeg på hjemmebane, det er ganske artig det også. Men det kan jo gå dårlig, det så vi i går kveld. Hjemmebane er ikke bestandig en fordel for de som liker Rosenborg. Så vi prøver å gjøre det beste ut av det. Men Kjetil Knarlag heter jeg. Hvordan utforme et læringsmiljø basert på prinsipper om universell utforming. Nå har det vært lite interaktivitet, og gruppa er for stort å ha det. Men jeg er, sånn, jeg er liksom glad i håndsopprekning, jeg er god gammeldags håndsopprekning. Så hvis alle strekker høyre hånd høyt til å være, det får alle til. Så kan alle som... Ja, nei, jeg sa ikke at dere skulle ta den igjen. Så alle som har hørt om universell utforming, ta og bli været, og de som ikke har hørt om universell utforming, de tar den ned. Veldig mange har hørt om universell utforming. Jeg er veldig spent på det dere har hørt om. Så vi får se. Dette er kjent og kjært. Mangfold står det som overskrift. Nå vet jeg ikke hvilket år det her er, men finværet indikerer at det var kanskje i 2011. Det har vært litt sånn ymse med denne tilstillingen her når det gjelder vær, men viktig er det at her står det masse, masse studenter, og alle har store forventninger når de kommer på NTNU. De skal lære og treffe venner og studere og prøve å feile litt og litt forskjellig. Og det som er felles for den enorme forsamlingen her, det er at de er veldig ulike. Det er et mangfold. Nå vet jeg sikkert på at den pekeren her vises så veldig godt. Men hvis vi la oss si at vi tok og gruppert folk litt sammen, da, så har jo alle et forhold til at det finnes studenter som har dysleksi, for eksempel. Og 4-5% av studenter ved NTNU har dysleksi. Og det er en del av mangfoldet. Det er kanskje noen som ikke hører så godt. Det er en del av mangfoldet. Det kommer andre bakgrunner, selvfølgelig. Det er andre sosiale bakgrunner. Det kan være folk som ikke ser. Det kan være folk som har kronisk fravær. Og helt tatt, så er det en ganske stor målgruppe som defineres litt av det vi jobber med under temaet nedsatt funksjonsevne. Vi kan starte der. Det ble gjort en læringsmiljøundersøkelse i 2012, som NTNU var med på, og det var vi som hadde laget den som en nasjonal enhet. Og der fant vi ut at det er ganske mange studenter, hele 33% av den totale studentmassen, og det var 8600 studenter som svarte på det her på 7 læresteder. Og 33% sa at de hadde nedsatt funksjonsevne i en eller annen form. Vi spurte ganske åpent. Det er ikke så veldig vanlig å stille spørsmålene i undersøkelsen, nemlig så vi vet ikke så mye om målgruppa. Men vi vet en hel del. Så kan vi si da, sånn som vi ser astma, allergi og eksem, det trenger ikke nødvendig særlig funksjonsnedsettelse, det kan være det. Men den gruppa skilte seg litt ut, for de svarte samme som de, nesten på alle andre spørsmål som de som ikke hadde nedsatt funksjonsevne. Men spesielt de som hadde psykiske utfordringer,
neuropsykiatriske utfordringer som ADHD, Asperger, leseskrivevansker. Alle de rapporterte om utfordringer i læringsmiljøet med å være en vanlig student. Og det var på mange forskjellige plan. Hvis noen er interessert og vet masse om dette her, så kan vi bistå med informasjon om det selvfølgelig. Men det viktigste er at altså, i mangfoldet, i studentmassen, i hver gruppe, kanskje i gruppa her nå, min klasse akkurat nå, så har dere forskjellige bakgrunner, dere har forskjellige interesser. Noen kanskje hører dårlig, det har vi fikset ganske bra med å ha en mikrofon. Noen kanskje ser dårlig, og kanskje noen ikke kan ta seg nytte av en PowerPoint, hverken før eller etter. Hvem vet? Jeg vet ikke så mye om dere, så jeg må ha en slags idé om at når jeg skal ha et foredrag, så må jeg vite at her kan alle være. Det er bakteppet. Skal du si, vi må ha litt begreper på plass. Universell utforming. Det var en del som hadde hørt om det, og dette er den klassiske definisjonen. Utforming av produkter og omgivelser på en sånn måte, bla bla, at de kan brukes av alle mennesker i så stor utstrekning som mulig, uten behov for spesiell tilpassing, eller spesiell utforming. Og så regner jeg med at i deres tid som lyttende på foredrag, så er ikke mange ganger dere ser bilder av kokt skinke. Er det noen som kan tenke seg hvorfor jeg har bilder av kokt skinke her? Er det noen som synes det er vanskelig å åpne? Ja, veldig mange synes det er vanskelig å åpne. Har du nedsatt følelighet i fingrene, så kan du ikke åpne den. Og det er et sånn typisk tegn på at jo, herre er lurt, har noen kommet på. Og så kan man miste noen på veien, så man må ha hjelp da. Kanskje man må ha en saks, kanskje man må gjøre noe annet. En vannkran, den tar vi helt fullstendig for gitt i dag. For 25 år siden så måtte alle skru på 1000 kraner, man fikk litt ulik temperatur, måtte fylle opp litt basseng og plaske hårene for å få vaske seg. En vannkran kan du bruke med uten armer, du kan bruke den med skuldre, med foten hvis du er mjuk og fin, med nesa hvis du ikke har armer eller ben. Og det er også universell utforming, det er å lage noe som passer flest mulig uten at man skal ha noe ekstra for noen annen. Det er hele ideen. Tenk på den, husk på den. Og videre så har vi eksempler. Dette er et inngangsparti. Så kan man si at jo, men det er en sånn klassisk rullestolsfokus som ofte man tenker på universell utforming. Ja, jo, gett det. Men her har man gjort noe annet også. Man har ikke bare ordnet at det er flatt og døra åpner seg, men alt som skjer her skjønner at det er en inngang. Ikke noe tvil om at det er en inngang. En utgang også, selvfølgelig. Men man har bare gjort et lite driks, og så har man laget noe som gjør den ikke bare tilpasset for de som trenger det, men har gjort den bra for alle andre også. Vi skjønner at det er en inngang. Ta og gå ut på når dere skal gå bortover, ut forbi Vrimlarhallet her nå, så går dere bortover, og så prøver dere å finne heisen. En grå heis i en grå betong. Det er ikke så lett å se den. Og det er universell utforming i praksis. Så har du læringsmiljø da, og her er kanskje noen som reagerer litt på, men totaliteten av fysiske forhold, planer, lærestoff, læremidler, organisering og undervisning, oi, hvordan gjør jeg det? Arbeidsformer, Arne var inne på veldig mange forskjellige arbeidsformer, selve undervisningen, vurderingsformer, ikke minst, sosiale relasjoner, holdninger til læring. Altså, i prinsippet for studentene, så alt som påvirker læring, er et læringsmiljø. Og hvordan kan det være universelt utformet? For rammen vår er ganske klar. Dette er et tildelingsbrev til NTNU. Institusjonene skal utarbeide handlingsplan for godt læringsmiljø for studenter med funksjonsnedsettelser, som skal inkludere tiltak for et universelt utformet læringsmiljø. Og er det noe man ordner på et kontor der borte, eller er det noe som alle sammen eier? Og jeg mener at alle sammen eier denne problemstillingen. Så er det noe kjedelige greier som heter lovverk. Og jeg har ikke tenkt å bruke mange sekunder på det, men vi er pliktige til å gjøre det. Det finnes noe som heter diskriminerings- og tilgjengelighetsloven, som sier at vi er pliktige til å gjøre det. Og den pålegger oss både universell utforming, og så pålegger den oss, når ikke det funker, så pålegger den oss individuell tilrettelegging. Sier hvordan vi skal gjøre det, men den sier at. Og det er en veldig viktig forskjell. For vi må selv forme hvordan. For her har vi to metoder. Universell utforming
Det vil si vi inkluderer så mange studenter som mulig i ordinære løsninger. Planlegg ut fra det mangfoldet vi så i den første bildet. Mange studenter med masse forskjellige behov og ideer og måter å lære på. Arne Krukke har nevnt læringsstiler, og det finnes jo mange læringsstiler, og vi har sett også at verden utvikler seg på det feltet. Det berører både det fysiske, ikke noe tvil om det, det berører læring og undervisning, IKT ikke minst, en PowerPoint universelt utformet. Det kan ikke tygge litt på. Du kan ikke gjøre opp en mening, ja eller nei. Kan den brukes av all? Organisering. Men så har du da også den andre metoden. Det er ordninger som faller utenfor de ordinære løsningene. Og der har vi en del sånne belastet ord. Unntak. Særordning. Ikke minst det med særordning. Det er ikke noe trivelig. Ingen vil være sær. Det berører all mulig slags aktivitet. Det berører læring og undervisning. Det berører ikke minst eksamen. Så hva er da universell utforming, og hvordan i all verden skal vi forholde oss til et så litt sånn ullent, men likevel viktig begrep? Jeg regner med alle som har et forhold til universell utforming, har hørt om den store krangelen, i hvert fall hvis noen prøver å bygge seg noe, eller prøver å bygge et nytt hus, så skal du ha såkalt universell utforming, tror noen. Og dem som har fått en ganske snedig samfunnsdebatt, dyrt med ny boliglov, sier utbyggerne, for de vil bygge bittesmått i Oslo sentrum. Det er viktig, de kan ikke ta noe som hindrer det. Det blir dyrere, 600 000 kroner dyrere. De fikk til med studentene med seg på at universell utforming av studentboliger var helt unødvendig, for det var jo veldig få med rullestol. Det fikk man faktisk studentene med seg på. Vi var litt leos for det, da, men så får vi prøve å finne ut hvordan man kan gjøre det. Og det her dessverre debatten, sånn som den er i samfunnet i dag, den er ikke så veldig interessant for et universitet. Vi ønsker kompleksitet, vi ønsker problemstillinger, vi ønsker å finne ut hva handler om her. Vi ønsker ikke et sett med en regelbok med noen krav. Det er kjedelig det. Vi ønsker å utforme. Og det er også grenselandet mellom teknologi og pedagogikk, som jeg kommer tilbake til litt på slutten. Jeg kan prate i evigheter mer her. Men det kan være de fleste om sine ting. Men det som er viktig er at Norge skal, ifølge både forrige regjering og nåværende regjering, bli universelt utformet innen 2025. Hva i all verden skal vi gjøre for å gjøre det? Hva skal vi gjøre det på som foreleser, kanskje? Hva skal man gjøre? Som timelærer, pedagogisk leder en eller annen plass, som institusjon, som seksjonsleder i studieavdelingen. Hva er min rolle? Hva er min plikt? Og hva er det jeg ønsker å gjøre? For dette er det Norge skal bli universelt utfordret. Og så er det utrolig viktig å understreke med en gang at den aller, aller største misforståelsen om universell utforming, det er at det er en fasit. Det finnes én løsning som skal gjelde for alle. Husk på det nå. Kjenn tilbake til det. Det universelle utforming har veldig mange sider. Det er visjon, det er politikk, det er strategi, det er prosess. Det er et lass med verktøy for de som ønsker å begynne i det små. Og det er min sterke anbefaling, begynne i det små. Det er også et fagbegrep for de som kanskje underviser i arkitektur, i IKT, webutvikling. Krav til universell utforming av nettsida, for eksempel, er jo et absolutt krav nå fra 1. juli. Da må man kunne noe. Så det er et fagbegrep. Og studentene våre skal også kunne noe, så vi må lære dem det de skal ut og jobbe med her. Det berører læring, det berører bygning og utområder, støttesystemer, ikke minst alle slags service og greier, det berører IKT på ulike nivåer. Nå vet jeg at dette blir jo filmet, sånn at når jeg hopper fort over denne alt for store masse makro, meso, mikro, så kan du ikke gå tilbake etterpå fornuftig nok. Så kan vi ikke stoppe akkurat her, så kan vi ikke si, hvor var det jeg var hen? Og det kan man gjøre når man tar opp video. Det er universell utforming. Og så kanskje en tekstvideo også for at jeg mumler og kakler og prater fort. Jeg får se, kanskje det blir gjort. Og så til det aller, aller, aller viktigste. Hvordan forstå universell utforming i en klasse? Her nå. Vi kan starte enklest. Alle studentene på NTNU, vi pakker inn i den trekanten her. Inn her med alle sammen. Kan du si da at i mangfoldet som vi snakket om til å begynne med, så har vi ulike studenter. De aller fleste er ganske
ikke er like i for eksempel funksjonsnivå. Man leser, og man ser godt, man hører godt, man lærer godt, det er noe helt annet. Men ok, de aller fleste inn der, universelle utfordringer skal egentlig dekke behovene til så mange som man kan. For å ta et eksempel da, med at noen trenger tilrettelegging, sammenfallende behov for tilrettelegging. Skal vi si at hvis vi tar utgangspunkt nå, så gjør vi denne klassen her, eller denne sirkelen, trekanten mindre, og så er det dere det gjelder. Skal dere gå tilbake etterpå, så vet vi nå at det her blir filmet, blir tatt opp, og kanskje noen av dere har trøbbel med å skjønne hva jeg sier, eller høre hva jeg sier, og ønsker å ha det tekstet. Dere har sammenfallende behov for tilrettelegging. Det kan gjelde dere, det kan gjelde studentene deres. Det kan eksempel gjelde studenter som trenger PC på eksamen, som har fått tilrettelegging for det i siden PC-en kom, utifra at de har et sammenfallende behov for tilrettelegging. Men i gruppa, det kan også være noen som sier at ja, men jeg må også ha helt spesielt utstyr for å få til å bruke det eller høre det. Det kan være i deres gruppe, jeg vet ut alt om dere. Og kanskje noen av i gruppa også har behov for helt individuelle tiltak. Gå på toalettet, få hjelp til det, få hjelp til å spise. Kan finnes i studentgruppe. Så nå ser jo dere at dere ser relativt likens ut. Kanskje er det ingen som er helt på toppen her i forhold til å få gå tilbake og se på den videoen. Men studentene deres kan ha det. Bare oppse på det. Så ideen da, det er at hvis man tekster denne videofilmen som blir lagt ut etter nå, så vil alle dem som har behov for den teksten, som så mammon for eksempel har irritert seg grunnen av at de ikke skjønte hvem de sa, de vil bli som alle andre. Det vil bli folk flest. Og hvordan kan man utvikle sine løsninger der man er, slik at flest mulig blir inkludert i det man tilbyr til sine studenter. Det er ideen, og det er passet på. Det er på undervisning, det er på IKT, det er på MOOC for all del. Og det er 7 prinsipper som er viktige for det her. De skal hoppe glatt over. Jeg skal ta ett viktig prinsipp, og det er fleksibilitet. Det er et prinsipp for universell utforming. Hvis man tenker at løsningen man har er fleksibel, og det som er sagt da, er at læring for eksempel skal være tids- og stedsuavhengig, variert, tilgjengelig, tilpasset ny teknologi. Det er et universell utfordringsprinsipp, det er bare ingen som har sagt det. Det er et veldig viktig prinsipp. Og sånn kan man tenke uansett hvor man er. Den jobben man har, det daglige, de studentene, de folkene man møter, de er møte. Man prøver å tenke. Og så er det det med liv og lære da. Og det fleksible læringsmiljøet, kan ta et eksempel. Student sliter med å prosessere store mengder tekstbasert materiell. Typisk litt dysleksi. Finnes det annet materiell? Finnes det alternativ til tekst, for eksempel lyd? Finnes det video, podcast for repetering? Finnes det fleksibilitet i vurderingsformen, eller skal alle sammen skrive skolestil? Og MOOC er veldig viktig for deg, for at MOOC representerer universell utforming fordi at man kan studere når man vil. Nesten hva man vil, og ikke minst også det tempo man vil. Ikke akkurat når noen har sagt at det skal være. Så det er et viktig tema. Så universell utforming, tenk gjennom lærebehov og tilrettelag for dem før studentene kommer. Og der har vi alle en rolle. Og teachability, skal ikke si veldig mye om det, men det er et teori innenfor dette som handler blant annet om å kartlegge utbyttebeskrivelser. Med følgende spørsmål. Hva er kjernen hos meg? Hva kan jeg ikke vike ifra? Kan jeg ikke vike ifra gjennomskriving på gjennomslagspapir, for eksempel? Så er det viktig. Jeg må jo si det da. Eller hvis man skal på en eller annen ekskursjon som krever følighet i arm og ben, så må man si det. Eller noe spesielt annet. Dere har skjønt tegninger. Vi jobber videre med det her. Vi har også søkt en Erasmus Plus-søknad som vi har inne nå, om å jobbe med læringskomponenten i mye sterkere grad. For det er et sett med prinsipper. Og det som aller viktigst, altså, det er ikke en sånn one size fits all. Det er fleksibilitet og variasjon. Det er det viktigste vi sier på universell utforming. Noen få minutter igjen. For å sikre en rettferdig behandling, for rettferd, det er vi opptatt av i Norge. Altså. Ingen skal ha noe mer enn noe annet, eller noe annet enn noe annet. Og det er viktig. Den har vi brukt i mange år for å sikre en rettferdig behandling for alle den samme eksamensoppgaven. Dere skal klatre opp i trær.
Her ser vi mangfoldet på NTNU. Akkurat nå så ser vi en A-kandidat som stråler. Hoi, for en oppgave. Dette fikser jeg. A, ikke noe tvil. Jeg vet det på forhånd. Dette kan jeg. Det er AP som er klar til kamp, og jeg vet ikke helt hva jeg skal si om det der. Vi ser noen som strever litt mer. Jeg tror gullfisken kanskje kan tenke at dette var litt av en oppgave. Og kanskje den kunne ha vært formulert eller ordnet litt annerledes. Elefanten har jo en frihet her, for at han kan omdefinere oppgaven litt om å velge tre. Og her er mangfoldet i en sånn situasjon. Og i hvilke situasjoner møter vi mangfoldet? Mok. Hva kan man plukke med seg fra Mok? En hel del. Så det Arne var jo fryktelig inspirerende som vanlig. Og det er utrolig mye kan plukke med seg fra Mok i en universell utformingstankegang. Jeg kan ikke si så mye mer om det. Men jeg stilte jo et spørsmål tidligere. I en daglig praksis, PowerPoint, det bruker vi alt for mye av. Men vi gjør jo det da, og det er jo fryktelig enkelt, for da har vi rettesnor. Hvis jeg slipper at hjernen sporer av, jeg synes jo det er ganske mye morsommere når hjernen sporer helt av, kan det bli hva som helst. Universell eller ei? Jo da, en PowerPoint kan være universellt utformet, det vil si den kan være like bra for en som har tilgjengelighets- eller hjelpemiddelteknologi. Vet noen har sett som bruker leselist som ikke ser, kan bruke en PowerPoint, men det krever noe av oss. Og da er vi inne i, hvis dere husker tilbake til den her, at universell utforming er et verktøy. Og fryktelig enkelt, bruk stilark. Hvis du ikke vet hva stilark er, alle som lager en PowerPoint etter her, dere er mange folk her, alle sammen kommer til å lage en PowerPoint etterpå, før eller siden, bruk stilark. Sjekk det opp hvis du ikke vet hva det er. Ikke mer enn 8 punkter, hoi hoi, der har jeg brukt selv, men hvis det får i hver setning, greit. Unngå veldig mye skrift på hvert kulepunkt. Dere har sett sånne kjempelange som raser gjennom. Bruk skrift uten seriffa. Noen vet hva seriffa er for noe? Seriffa er de små støttene som Times New Roman for eksempel står på. Utrolig mye vanskeligere å lese for de som har nedsatt syn eller som har dysleksi. Veldig mye vanskeligere å lese. Det er en standard vi har valgt oss en eller annen grunn. Høy kontrast. Ikke skriv oppå bilder. Aldri. Beskriv bilder, diagrammer, kompliserte tabeller. Ha en tekstalternativ til video. Det begynner fort å bli litt vanskelig. Og det skjønner jeg at akkurat der er det veldig ressurskrevende, så da kan det være en idé å sjekke med målgruppa. For det kommer snart automatisk teksting også på norsk. Det kommer til å komme. Og for Guds skyld, ikke bruk tekstbokser. Det vil si, sett inn tekstboks og begynne å skrive. For det er helt fullstendig usynlig for dem som ikke ser. Den finnes ikke. Da kan du skrive hva du vil, og, og de som ikke ser, eller har veldig sterkt nedsatt syn, de vil ikke få det med seg. Det blir aldri lest opp. Og det vet jeg, som konferansesyke, ikke lag PDF av PowerPoint. Og da blir det fullstendig utilgjengelig. Det kan ikke brukes helt tatt, så ikke gjør det etterpå. Men så er det med liv og lære, da. Så jeg har 2 minutter, for jeg skjønner det. Altså, det er en sånn risikosport å tøye 2 minutter til lunsjen. Nå er det en engelsk versjon, men her ser dere slides. Så trykker vi på outline. Det er altså disposisjon heter på norsk. Hvis dere ser tekst her, så er den lesbar for alle. Den kan brukes med leselist, med opplesningsfunksjon, den kan brukes med alt mulig. Så dukker man opp da på plasser, så ser dere min her, for dere som ser, at det dukker opp punkter der det ikke er noen ting. Vi kan jo for eksempel sjekke nummer 11. Det var den her når jeg rallierte litt over boligloven. Så vet vi at her har vi et bilde. Hvis det har en funksjon, så går det an å høyreklikk, så formanterer man bildet, sammen med et alternativ tekst her. Her har jeg skrevet noe. Eksempel, dyrt med ny boliglov. Illustrasjon på debatten om at boliglovgivninger overskygger alt annet innenfor universell utforming. Det tar ikke lang tid å lage et sånt tekst, og så har man en universellt utformet. Så enkelt er det faktisk. Skal vi ta et siste eksempel? Vi finner en... Her. Her har jeg listet opp en hel masse
ord. Min forsøk på å lage en ordsky. Og her står det masse ting som man kan gå tilbake og kikke på videoen. Hvis man ikke kunne, da, hvis man var avhengig av en leseliste eller noe sånt, eller buklyd, så ser man at den her fullstendig blank. Men her har jeg bare for eksempel satt inn tekstbokser. De har ingen alternativ tekstmulighet. Så enkelt. Ikke bruk dem. Aldri bruk dem. Bruk stilark. Lag et design. Det tar ikke så lang tid, og så kan man gjort det for bestandig, faktisk. Vi skal avslutte. Vil gjerne ha innspill. Universell, vi bor på NTNU, som sagt. Vi sitter der hvor, vi bruker å si det at vi sitter der hvor resebyrået var før det Kilroy holdt igjen i underetasjen. Eller motsatt, Kilroy var der vi er. Og alle som har lyst til å være med og bidra inn på dette, for det er et felt i utvikling. De kan ta kontakt med oss. Vi er 3 fast ansatte og 2 studenter. Og vi er også et tilbud for dere. Hvis man ønsker å få kunnskap, så kan man det. I tillegg så har man noe som heter tilretteleggingstjenesten ved NTNU, som bor i studieavdelingen under studentservice. De kan også hjelpe den hele masse sånne praktiske ting. Det var en liten smak. De som er interessert, ta kontakt. Og alle som lager PowerPoint neste gang, skal det ringe en bjelle. Katja, kan du ikke ringe med bjella? Flott. Takk for meg. Tusen takk, Kjetil. Skal du få med deg en med K på? Herlig. Ja. Vi er jo det. Takk skal du ha. Da er straks lunsj. Jeg har ikke lov at lunsjen er universelt utformet. Det er mer sånn typen one size fits all, men den, så håper jeg den gjør det. Serveres like utenfor. Jeg minner om, som jeg nevnte tidligere i dag, det er da stands satt opp ut her. Så for de som er interessert i å grave litt videre i noen av de støttetjenestene vi har tilby, så er det rik anledning til det i lunsjen. Eventuelt råd å tegne seg på hvis de vil bli kontaktet senere i forbindelse med et eller annet som de da har å tilby. Så har vi lunsj, så er vi tilbake her 15:15.